Nå er vi jo kommet et stykke ut i desember. Kanskje folk har sett alle filmene og så tenker, det blir ikke denne ballok. Altså, har dette noe for seg? Sånn at i dag så tenkte vi å snakke litt om hva som er mulig i hjernen, faktisk hvordan hjernen jobber. For at du skal forstå litt om at hvis du har tenkt det der med at jeg er ikke bra nok gang på gang på gang på gang på gang i mange år, så er det liksom blitt som en motorvei i hjernen. Så, men det gode er at hjernen kan lage nye veier. Ikke sant? Ikke bare det, den gjør jo det hele tiden. Bare den får muligheten, så kan du tenke deg at hvis motorveien nå liksom er jeg er ikke bra nok, så kan du begynne å tråkke en sånn krøtterstiv ved siden av, en liten stiv hvor du sier, jeg er bra nok. Og for hver gang du gjør den krøtterstien, tar den tanken, så blir krøtterstien bittelitt bredere. Og den andre motorveien, den vokser sakte igjen. Kom i gress og bare forsvinner motorveien. Ikke sant? Ja. Så sånn er det med hjernen, den gjør nye koblinger hele tiden. Men hvis du ikke tar grep, så går det i det samme dralten og automatikken som det alltid har gjort. Kjører de samme veiene. Så nå foreslår vi at du gjør en motorvei av «Jeg er bra nok» i hjernen din. Og vi har inkludert en liten illustrasjonsfilm som du også kan se på. Ha det bra!